Hei. Hjertelig velkommen til biblioteket, og velkommen til det første arrangementet I en ny serie på biblioteket som heter Fortil kjernen. Det et slags oppdragerprosjekt som vi har satt I gang, både for å oppdra oss selv og alle dere andre der ute til å få et litt mer reflektert forhold til litteraturen og hva som god litteratur. Og vi ønsker å stille oss selv spørsmål om hva slags litteratur som viktig og for oss på biblioteket å formidle videre. Så I høst skal vi ha flere arrangementer som går på det her. Vi skal ha en arrangementsrekke om tre utvalgte diktsamlinger, holdt av Erik Vassenden. Og vi skal ha en rekke som går på Norsk Kanon. Allerede neste torsdag så skal vi ha et foredrag om norske folkeeventyr, som jeg tror blir veldig bra. Det Terje Nordby, som kjent fra mytekalenderen på P2 og Tramteatret, blant annet, som skal holde det foredraget. Det tror jeg blir veldig fint. Så jeg anbefaler alle å ta med seg et program, de som ikke har funnet det fra før. Det står en eske rett ved inngangen der, og ellers så det rundt omkring I hele biblioteket. Så da gir jeg bare ordet til Kristoffer. Tusen takk for det. God kveld. Jeg heter altså Kristoffer Juel Larsen og skal lede kvelds samtale. Dette interesserer meg veldig mye, og jeg har tatt på meg de kritiske brillene for å få svar på spørsmålet. Hva kvalitet? Og med meg har jeg da et meget kompetent og meget mektig panel. Og det jo et interessant spørsmål, dette forholdet mellom kvalitet og makt. Hvem bestemmer, og så videre. Jeg skal kort presentere disse menneskene. Dere kjenner de sikkert fra før, men litt info alltid greit. Og så skal de få si noe hver for seg, holde en liten innledning, og så gir vi oss samtal I kast. Vi begynner til min høyre, deres venstre side, Martha Norheim. Hun personifiseringen av den NRK-ske litteraturkritikken, og den I radioens litteraturredaksjon med lengst fartstid I dag, vel? Ja, det stemmer. Ja. Det betyr ikke bare at hun en av de lengst virkende kritikerne I norsk offentlighet I dag. Kritikere pleier jo oftest å holde på I en sånn 5-10 år, og så får de seg en ordentlig jobb. Og hun også en av de som har størst nedslagsfelt. Altså, hennes kritikker når hele landet samtidig. Og hun kanskje den kritikeren da, I kraft av sin plass på radioen, de som publikummere føler at vi kommer nærmest, rent personlig, siden vi jo faktisk hører hun på radio, når hun fortolker og avsier sine dommer. I tillegg til dette journalistiske virke og kritiske virke, som også innebærer at hun leder denne årlige tildelingen av P2-lytternes romanpris, så har hun utgitt bøkene Rough Guide til samtidslitteraturen, den kom I 2007, og da essaysamlingen Friksjoner fra 2011. Hun har røpt at litt av det hun kommer til å si I dag kan vi finne igjen spor av I denne siste boken. Så hvis dere føler dere ansporet til å sjekke ut den, så kan jo det anbefales. Ved siden av Martha så sitter Tormod Haugland. Han forfatter. Han har bak seg et mangslungent forfatterskap som strekker seg helt tilbake til 1994 minst, lenger enn det. Han har gitt ut romaner, dikt, noveller, skuespill, essays. Det eneste som mangler for en helt komplett sjangersamling en vitsesamling, det etterlyser jeg. Haugland han ikke kritiker, men altså her så representerer han forfatterne I denne sammenhengen. Men det betyr jo da ikke at hans litterære skjønn ikke har hatt eller og har stor betydning. Fra 1998 til 2008 og så var han leder for Skrivekunstakademi I Bergen, og I dag så han lærer der. Og I kraft av denne lange historien så står jo han som en slags gudfar for flere generasjoner av norske forfattere. Og I tillegg så han medlem av det litterære råd, forfatterforeningens egen vurderingskomité, og dermed med på å bestemme hvem som med rette kan kalle seg forfatter. Det vil si hvem som får innpass I forfatterforeningen, og hvem som skal få betalt noe annet enn de knapper og glansbilder de får av forlagene. Altså det vil si hvem som får arbeidsstipendet.
Til sist, Erik Bjerk Hagen, norsk litteraturvitenskaps enfant terrible I evig opposisjon til feltets kommonsensiske sannheter. Og paradoksalt nok så hevder man da I den posisjonen de kommonsensiske sannhetenes gyldighet. Som kritiker så han ikke redd for å felle knusende og kontroversielle dommer, som det lett å være uenig I, og som nettopp derfor ansporende og interessante å lese. Han får adrenalinet til å strømme hos selv de kaldeste litterater. I denne diskusjonen så han en veldig naturlig deltaker, siden han den I Norge som tydeligst har hevdet kvalitetsvurderingens plass I det litteraturvitenskapelige arbeidet. Som han selv skriver så hamletsk bok X god, dårlig eller middelmådig? Det det som spørsmålet. Og det var et sitat fra selveste boken Litteraturkritikk, en innføring. En bok hvor Bjerk Hagen redegjør for kritikernes arbeid med å identifisere hva det ved et verk som gjør det nettopp godt, dårlig eller middelmådig. I tillegg til dette virket som forsker og kritiker, så har Bjerk Hagen I mange år vært et av de norske jurymedlemmene for tildelingen av Nordisk Råds litteraturpris. Så dette med makt, det mener jeg ikke. Nå overlater jeg da ordet til panelistene for at de skal gi en liten innledning og så samtale. Så tar vi en liten pause etter cirka tre kvarter, og da kan vi gå på toalettet og bruke baren og trekke luft og snakke med venner og uvenner. Og så tar vi en ny omgang, og da vil det etter hvert åpne seg for innspill fra sal. Det håper vi på. Da skal jeg være stille og gi ordet til Martha Norheim. Ja, jeg har sjelden følt meg så mektig som akkurat nå. Det var egentlig litt berusende. Men jeg har et manus, og det skal ikke gå helt over stag her. Altså, dette med kvalitet, det er et utrolig fascinerende spørsmål som har engasjert folk I over 2000 år, så det nok ikke akkurat her på en vanlig torsdag I Bergen, en veldig fin torsdag I Bergen, at vi finner det endelige svaret på dette spørsmålet, hva kvalitet? Det sånn som jeg ser det, så det et spørsmål liksom på linje med finnes Gud, hva meningen med det hele, og hvordan skal jeg leve livet mitt? Altså sånne spørsmål som du aldri kan si at nå har vi funnet svaret, og alle kan være enige I at dette det riktige svaret på spørsmålet. Men det mer et sånt spørsmål som en igjen og igjen må stille seg, gjerne sammen med andre. Jeg synes dette et helt uvanlig, velegnet spørsmål til paneldiskusjoner og plenumsdiskusjoner. Nettopp fordi at en kan bli presset på argumentene, bli krevd av en sterkere presisering av hva det og sånn kan vi kanskje sammen komme litt nærmere dette flyktige og fascinerende. Det går an å mene at det spørsmålet hva kvalitet ikke et sånt type spørsmål som en skal gi en sånn behandling. Det går an å mene at det hele handler om smak. Jeg liker pølse, du liker forekål. Smakene som baken, smakbehag kan ikke diskuteres. Altså, det finnes masse sånne formuleringer omkring det at ligg nå litt unna akkurat der det spørsmålet der. Og da går det an å forstå, for det også et ganske følsomt spørsmål når en går det litt på klingen. Men hvis all snakk om smak, altså hvis alt snakk om smak, så blir jo på en måte kvalitetsdebatten en kamp for å vinne fram med sin smak. Altså vinne diskusjonen. Min smak best. Og argumentere for at en selv har den beste og noen andre har da en mindre god smak. Og slikt kan det komme mye tøys ut av. Snobberi, kanskje I norsk sammenheng ofte det egentlig anti-snobberi. Altså, jeg synes vikingene fantastisk, og ingen elitesnobber skal komme her og fortelle at det ikke like bra som Mozart. Altså, sånne diskusjoner eller eller definisjonsmaktkamper blir en sjelden munter av å være med på, og heller ikke særlig klok
egentlig. Så jeg synes ikke det, det kan godt hende, men jeg skal krangle litt om det, men jeg synes ikke det så veldig, veldig interessant. Ofte får jeg spørsmålet, hvordan kan du vite at en bok god? Og det jo en av disse virkelig gode spørsmålene i verden. Det blir gjerne stilt med en litt skeptisk undertone, sikkert på grunn av dette jeg sa, at en litt usikker på om det finnes noe som heter kvalitet, som ikke bare noe som finnes inn i mitt hoved, men som det går an å gjenkjenne i kunstverket. Jeg tror at dette finnes. Hvis ikke så hadde jeg hatt egentlig en litt vanskeligere jobb enn jeg tror jeg hadde klart å takle. Men med en gang jeg har sagt at jeg tror at det finnes en kvalitet i verket, så må en egentlig begynne å presisere og avgrense. Fordi at det ikke noe entydig. Det ikke noe som jeg kan komme fram til. Ok, dette verket har den høyeste kvalitet. Det heller ikke objektivt, og det slett ikke evige sanninger. Og da kan jeg bare gå til litteraturhistorien. Altså, det falt i min lodd i fjor å lese mange litteraturhistorier. Og det var helt fantastisk, bortsett fra at de er jo alt for lange selv, så det tar jo fryktelig lang tid. Men det var veldig morsomt å lese dommer over litteratur som jeg selv også kjenner, og som jeg leser på en helt annen måte enn der jeg gjorde da den var ganske ny, eller i hvert fall nyere enn den var på min tid. Og en ser også for eksempel, det morsomme eksempelet i verdenshistorien er jo Dante, ikke sant, som var Herostratisk berømt i si samtid. Altså i opplysningstida så de på det som liksom et uttrykk for den mørkeste middelalder og et regelrett makkverk. Så kommer romantikken, og da blir det veldig, veldig bra igjen, ikke sant? At det går i bølger, og der kommer jo an på liksom, hva slags spørsmål en tid stiller til et verk, og hva slags interesser en tid har for å finne ting, eller gjenfinne ting. Men glemmer jo stadig ting, og så gjenfinner en det i en ny periode i historien, og sånn går det hele veien. Og det helt fint. På samme måte, altså på 70-tallet så var det en del bøker som virket ufattelig relevante. Nå virker det ganske banale. Jeg tenker på den mest politiske litteraturen. De har rett og slett ikke holdt seg. De mangler det som heter slitestyrke, som jo er en av kvalitetskriteriene, sånn som jeg ser det. Vi må diskutere kriterier også, men der kan vi jo komme tilbake til. Frøken Detektiv og Tårnet med de vridde lys var den aller beste boka jeg kunne tenke meg da jeg var, jeg håper jeg ikke var 13, men kanskje jeg var det, eller kanskje jeg var 10, jeg vet ikke, men jeg var i hvert fall temmelig ung. Og den var så god at jeg tenkte jeg ville skrive brev til henne, Carol Keane, som hadde skrevet den, for den gav meg så mye. Så viste det seg, hun finnes ikke. Altså, det en sånn syndikat som der det sitter folk og liksom skriver dette, det helt sånn maskinelt. Så mye for den leseopplevelsen. Men det var en veldig ekte og genuin leseoppleving. Som jeg ikke, jeg kan le av boka, men jeg vil ikke le av den opplevingen jeg hadde av at dette var en veldig god bok. Og hvis jeg ikke hadde fortsatt å lese, så hadde jeg kanskje fremdeles tenkt at Frøken Detektiv og Tårnet med de vridde lys var den aller beste boka. Men en av tingene som gjør at en endrer syn på kvalitet rent personlig, er jo dels at en blir eldre og får noen erfaringer, men ikke minst det at en leser flere bøker, og dermed så får en annen inngang til litteratur og til kvalitet. Men dette er følsomme ting, nettopp fordi at kvalitet henger sammen med smak, smak henger sammen med identitet. Identitet kan i siste instans også handle om menneskeverd, ikke sant? Så hvis jeg sier den boka er fullstendig makkverk, den boka som du virkelig har satt opp om natta for å lese, så føler du enten at jeg er en idiot, eller at du er en idiot. Det er ikke så mange andre alternativer, altså. Så det blir følsomme ting. Men igjen, altså, kan en ikke like godt slå seg til ro med at du er fryktelig glad i Bjørnson, og jeg liker Ibsen, og så kan vi leve fint med det. Eller du liker Margit Sandemo, og jeg vil heller lese Proust, og så er det greit. Jeg skal bare gi en liten sånn
ett lite argument för att detta är viktigt och så. Och så kan vi gå vidare när vi snackar samman. Alltså genom att undersöka, utforska och pröva och liksom finna ut av ett kunstverk så upplever en kunsten att se bättre, kunsten att finna distinktioner, kunsten att rätt och slett fargelägga världen med flera nyanser. Och jag tänker det har säkert många hört den där alltså när George Harrison hade inviterat Ravi Shankar med detta stränga instrumentet till att hålla konsert i London går det ut från, det är jag inte helt säker på. Och så var han lite rädd för att det inte skulle bli så väldigt sån game för den mannen som drev med helt andra ting än där folk grundläggande var intresserade i. Så han gick fram på scenen och sa, alltså, detta här är något som det egentligen inte har någon grej på, men det är, han är en stor kunstnare och det må verkligen ge han tillbaka. Och så kom Ravi Shankar in och det plingar och det plångar och det är en väldig applaus bryter ut. Och så säger han stilla och höfligt att sen syns det var så fantastiskt när jag stämte sitt anmen så är jag säker på att det också vill lika musiken. Och det är klart alltså visst du inte vet hur det här ser ut så havnar du upp i sånt eller när folk säger Haringfjellet det är ju akkurat likt allt sammen. Nej, det är faktiskt inte det. Det är jättestora skillnader. Och det är ju en fin ting att på en måte kunna se. Så visst det är så att man rätt och slett tänker med språket och ser med sansarna så är det att bruka ondskraft på och pröva och se dessa forskjellene. En tror jag djupt civiliserande ting att driva med. Jag stoppar där. Det var radioprogrammet slut. Nej, jag tänkte på P2 och att det skulle fortsätta. Men nu är det min tur alltså. Jag syns du var så flink till att hålla en sån muntlig inlägg. Det tror jag jag ska pröva mig på. Jag ska göra sånt som jag brukar och läsa det jag har skrivit. Att bestämma litterär kvalitet är ofta enkelt för den enkelte, sedan kvalitet alltid vill vara en subjektiv och flytande storlek. Slik sett vill en läsare kunna säga att detta var en god bok, men en annan läsare vill kunna säga det motsatte, för han har andra kriterier för vad som är litterär kvalitet. Det är först när dessa två mötes att det har varit intressant att snacka om litterär kvalitet. Och slike samtaler finns det många av, för det är så intressant att diskutera vad litterär kvalitet är. Från privata läsecirklar till offentliga kåringar av årets bästa bok, då tänkte jag på dig och Peter Lytternes pris, vart litterär kvalitet diskuterat. Och det finns aldrig en facit. Men det finns alltså olika fora och det finns olika intresser och krafter som verkar in på spörsmålet om litterär kvalitet. Efter att förlaget tog till att köpa upp bokhandelskedjor har bredda utvalg i bokhandeln tappat sig och intresse för att driva förmedling ser nu ut till att vara överlaten till mellan andra biblioteker. I denna utvecklingen har bokhandelskedjorna mistat litterär kompetens. Folk går heller till biblioteket för att finna ut om böcker som kan utfordra dig i synet på vad som är god litteratur. Det är min påstånd att det har blivit sån. Varför är bokhandeln så full av bestsäljare och kriminalromaner? Det ena är väl att folk köper det och jag vill tro det stämmer överens med tankarna om vad som är intressant för dig att läsa. Till dømes ligger den vanliga krimläsaren vekt på kriminalromanens plott och dramaturgi, evner till att skapa spänning och hålla på spänningar. Läs en krim med tilläggskrav om ett gott litterärt språk, goda och levande personer och miljöskildringar, så vill många krimböcker falla igenom och ända i båsen för dålig litteratur. Men det är ingen motsättning mellan dessa två olika kvalitetskraven. En krimroman kan både vara spännande och original med ett gott litterärt språk. Men det ser likväl ut till att krimlitteraturen som en egen genre har dannat
et bilde av en type bøker med sine egne kvalitetskrav, der en mellom annet legger mindre vekt på det å skape et litterært språk. Og sånn som jeg ser det, så denne handlingen også reflektert i krimlitteraturkritikken, som ofte ser ut til å ta omsyn til at det krim det snakker om. Intensjonen i forfatteren står i sammenheng med intensjonen i leseren, der begge er ute etter spenning. Og denne kan, dersom det er riktig spennende, gå opp i en høyere egning og gi bøkene godt sal og mange lesere. Slike boksuksesser er ikke det motsatte av litterær kvalitet, men det trenger heller ikke være et tegn på litterær kvalitet. Som medlem i det litterære rådet er oppgaven å vurdere litterær verdi og søkerne som vil inn i den norske forfatterforeningen. Rådet er bredt sammensatt av 9 forfattere med jamlig utskifting. Jeg har sittet der i 3-4 år, og de fleste krimforfattere som søker medlemskap blir avviste. Fordi de ikke innfri kravet til litterær verdi. Men jeg sier ikke dette for å sparke krimlitteraturen eller angripe den på noen måte. Men mer å få fram at norske forlag spekulerer i ulike typer sjangrer. Og denne spekulasjonen går utover den litterære kvaliteten. Og sånn, så taper krimlitteraturen sitt språk på at redaktøren enten ikke legger nok vekt på å jobbe den ut, eller rett og slett fordi at de mangler kompetanse på hva som er litterær kvalitet. Altså, de prioriterer ikke litterær kvalitet på samme måte som en redaktør som gir ut såkalt høyere litteratur, altså, hva skal vi si, Dag Solstad, Merete Lindstrøm, det var 2 eksempel med en mann og en kvinne som begge har fått priser og som, ja. Dette er også noe jeg opplever på Skrivekunstakademiet. Jeg vil si at den samme tendensen, dette er jo ikke generelt i alle forlag og sånt, men den samme tendensen gjelder debutanter. Det er mange debutanter som kommer alt for tidlig ut. Det har å gjøre med at forlag ikke gir dem nok motstand. Og det er veldig synd, for det er ofte at du kan se i bøkene at de har et potensial som ikke er helt utviklet, som ikke er helt ferdig jobber med. Altså, det er en tendens de siste 10-15 årene i norsk litteratur at forlagene er mye mer på hugget etter debutanter. Og det er jo skummelt for debutantene. Jeg har også listet opp litt forskjellige punkter hva vi ser på, hva som er litterær kvalitet når vi jobber med bøker i det litterære råd. Altså, vi ser på, for eksempel på språklig medvitt. Er språket litterært? Hva er et litterært språk? Er det mulig å skrive ulitterært på en litterær interessant måte, for eksempel? Det håndverksmessige, har forfatteren kontroll på verkemidlene sine? Hvordan blir karakter og miljø formidlet? Komposisjon, stil? Kognitiv verdi, har verket tankekraft? Potensial for erkjenning, undertekst, truverd, altså enten det er virkelighetslitteratur eller fiksjon, er det truverdig framstilt? Tror en på den litterære stemmen eller stemmene? Nødvendighet, ligger det et personlig trykk bak verket? Har det energi? Originalitet? Har det en seregenhet, selvstendighet,
sjangerbevissthet? Hvordan forholder verket seg i forhold til annen litteratur? Aktualitet, relevans, risiko, utfordrer verket noe? Vet noe sett på spill? Sånne ting. Og når jeg har sett det, så er jeg nødt til å si at jeg skal alltid være kritisk til forsøk på å lage retningslinjer for hva som litterær kvalitet. Fordi at litterær kvalitet endrer seg. Fordi det å skrive hele tiden står i et høve til det som allerede skrevet. Og sånn sett så kan et omgrep og et ideal som originalitet og bety et brudd på det som vært oppfattet som godt språk og godt håndverk. Sånn at disse punktene kan også stå i motsetning til en annen. For det å skape ny og god litteratur handler også om å utfordre etablerte oppfatninger av hva som litterær kvalitet. Jeg tror jeg stopper det. Ja, det blir nok litt overlapping, men sånn uunngåelig. Når man spør om hva litterær kvalitet så svaret først og fremst at det en følelse. Altså den følelsen av kvalitet som oppstår når man leser en setning, eller et avsnitt, eller en hel bok. Så den som vil være en kritiker, eller på en annen måte uttale seg om kvalitet, må kjenne sin egen litterære følelse, sin egen litterære sans. Ikke alle litteraturkritikere later til å ha en spesielt velutviklet slik litterær sans eller følelse, og dette da de dårlige kritikerne. De som ikke dømmer ut fra sin sanne følelse, men ut fra hva de tror man skal mene om en gitt bok. Eller de føler og dømmer på måfå uten dybde og konsekvens og klarhet. Slik har det alltid vært. De fleste kritikere skriver bare ut fra tidens konvensjoner, tidens doxa. De mangler litterær selvtillit, eller føler for lite, eller tør ikke å stole på hva de faktisk føler. At følelsen slik står i sentrum av enhver kvalitetserfaring, betyr ikke at den avsondret fra fornuften. Den som opplever litteratur et helt menneske som også forstår og analyserer, og som vet en hel masse ting som vesentlig for å oppleve litteratur på den rette måten. Man kan ikke ha opplevelse eller følelse uten forståelse, og heller ikke motsatt. Hvordan arter så den gode litterære følelse seg, altså den som forteller oss at dette en god bok? Tja, David Hume, filosofen, den skotske filosofen, kalte det en behagelig melankoli. Welhaven snakket likeledes om, citat, «den ekte poetisk resignasjon der bringer smerten til at dulme og oppløse seg i bli vemod». Det var den sanne litterære følelsen. Det var på 1830-tallet. Psykologen og filosofen William James beretter mer prosaisk om en stikkende smerte i brystbenet. Uansett, de som har slike følelser vet hva de er. Gåsehud, tårer og latter kan likeledes være umiddelbare kvalitetssymptomer som ledsager den litterære følelsen. Ja, man kan ikke alltid stole på dem, selvsagt. Det hender man angrer på sine tårer og sin latter og sin gåsehud. Det finnes også andre mindre fysiske symptomer, som at man gjerne vil lese en bok om igjen, at man husker den godt, at den diskuteres i kulturen, at man fortsatt er interessert i den etter 100 år, eller 200 år, eller 500 år, og så videre. Ganske godt symptom. Vi leser den selv om den 500 år gammel. Men for kritikere og diskuterende litteraturmennesker er det ikke nok å bare si «denne boken god», fordi jeg føler at den god. Dommen må begrunnes gjennom beskrivelsen av det litterære verket. Man må forklare hva det ved det som gjør det godt. I slike begrunnelser bruker man da visse kriterier, og de mest pålitelige grunnleggende kriteriene de siste 200-300 årene har vært særlig tre. Du har nevnt dem allerede, noen av dem, altså, du har nevnt enda flere, men dette ja, det jeg kaller de grunnleggende. Livaktighet, oppriktighet, eller autentisitet, og originalitet. De siste kriteriene oppstod for alvor i romantikken, og romantikere vi fortsatt, stort sett alle sammen. Hva det altså da som gjør for eksempel en roman som Emily Brontes Stormfulle høyder så god? For det den jo. Svaret jo mer man leser den, jo mer man leser den, desto mer føler man at man bebor et levende univers med levende mennesker. Det det ene. Det andre at man føler at forfatteren vil noe spesielt og intenst med denne boken. At hun har noe brennende på hjertet.
Og det tredje at stormfulle høyder ikke ligner på noe annet I verden, I eller utenfor litteraturen. Og så må selvfølgelig da begrunnelsen bevege seg videre nedover til mer detaljerte nivåer. Plott må karakteriseres, personene I denne boken spesielle, ofte kompromissløst usympatiske. Det I seg selv noe underlig og bra. Temaet stort og opphøyd, altså den besettende og destruktive kjærligheten. Stilen slik at man ikke vil gå glipp av en setning eller ett ord, og så videre. Man blir ikke helt klok på den, den kan leses på flere måter, og så videre, og så videre. Det siste overvurderes ofte som et sånt kvalitetskriterium I akademia, men det må også med. Hvordan kan man vite at man har god litterær sans eller smak? Altså den rette litterære følelsen. Det enkleste jo da å lese en litterær klassiker. Dersom man oppriktig føler at dette mye bedre enn det som skrives nå for tiden, kan man være temmelig sikker på at man på rett spor. Dersom man leser Amtmanns døtter eller Stormfulle høyder og tenker at dette var gammelt og kjedelig og tamme saker I forhold til Jo Nesbø eller Lena Andersson eller Michelle Houellebecq, så man dårligere stilt. Nesbø har jeg aldri lest, riktig nok, men Lena Andersson ble jeg nylig lurt til å lese. Houellebecq. Siste synes jeg var god, ganske god I 100 sider, deretter flat og tam og helt, uten liv og mening. En temmelig mislykket bok. Dette betyr ikke at litterære klassikere udiskutable, tvert imot. Også de jo ikke alltid så gode, ikke hele tiden, heller ikke stormfulle høyder. Hvor mange fullkomne Ibsen-skuespill finnes det? Ikke så mange. Ibsen som forfatter hadde I det hele tatt sine begrensninger, for ikke å snakke om Hamsun og Undset. Og blant de levende det som alltid alt for mange hellige kyr. Solstad og Foss og så videre, de får aldri kritikk lenger. De fikk det mye mer før. De burde fått mye mer nå. Henrik Wergeland og Bjørnson, de ble angrepet absolutt hele tiden. De fikk aldri fred. Folk hatet dem helt til de gikk I graven. Det finnes naturligvis heller ikke fullkomne kritikere eller smaksdommere, og det bra. Ellers ville vi jo kunne ha overlatt den litterære kvalitetsvurdering til dem. De kunne kommet hjem med sine verdensmestertitler eller europamestertitler og satt opp leselister for oss og forklart hvordan vi skulle lese. Det hadde vært uutholdelig. Litterær kvalitet som litterær mening. Det en prosess som blir til over tid og gjennom diskusjon der alle slags ufullkomne stemmer deltar. Selv den gode litterære smak og sans tar helt feil iblant og trenger under alle omstendigheter justering fra andre. Altså de beste kritikerne, de mest berømte kritikerne, tok feil hele tiden. Ingenting tyder for øvrig på at interessen for litterær kvalitet og litterære klassikere dalende, eller at vi snakker om kvalitet på mer overfladiske måter nå enn før. Det jo det vi interessert I. Når vi møter noen som har sett en film eller lest en bok, så spør vi, var den god? Hvordan var den god? Hvorfor var den god? Og så da diskusjonen I gang. Altid ufullkommen, alltid mangelfull, men alltid verdt å føre. Tusen takk, alle sammen. Som sagt, som du sa, Erik, det overlapper flere steder, men likevel forskjellige innganger til spørsmålet. La meg begynne med en ting du sa helt innledningsvis, Erik, og stille spørsmålet til dere to andre. Han sa at kvalitet en følelse. Det noe dere kan slutte opp om, Martha? Nei, det jo djupt problematisk å si noe sånt. Jamfør min følelse da jeg las Frøken Detektiv. Så det må jo modifiseres. Det gjorde jo også du I rettferdighetens navn. Men det med følelser, altså, det jo noe med at du skal oppleve noe. Men jeg tenker at det går an å kjede seg med en god bok. Altså, ikke med en god underholdningsbok. Altså, underholdningsbok nådeløs på den måten at hvis han kjedelig, så han meningsløs, ikke sant? Det en underholdningsbok skal gjøre å underholde, og hvis du ikke underholder, så ikke det noe vits I. Det liksom sånn å kjede seg I en karusell. Altså, hvorfor du I karusellen da? Altså, det ikke noe annet greie. Mens når det gjelder klassikere, jeg har jo kjedet meg igjennom veldig mange klassikere, og så kommer jeg liksom tilbake igjen og så det noe der, og så har det satt noen spor, og så skjer det noe. Sånn at den følelsen en har når en les, synes jeg nok nok så vaklevåren kriterium.
Etter hvert som en har lest mye, så vil jo også følelsene bli påvirket av tidligere lesing, sånn at følelsene vil også nærme seg kanskje fornuften eller resonemanget. Men likevel det å bygge så hardt på følelser som du gjør, synes jeg ikke er helt enkelt å være enig i. Tom, du listet opp en rekke kriterier og fikk tilslutning fra Erik for de, men hvordan vil du sette de i relasjon til det han kaller en litterær følelse? Jeg synes det er interessant. Altså, for meg som forfatter, så den følelsen jeg har når jeg skriver veldig viktig. Jeg nødt til å tro på det, nødt til å føle at det bra når jeg skriver, sant? Mens når jeg leser da, så skal du jo ha en kritisk blikk, ikke sant? Enten jeg leser meg selv, eller jeg leser andre og vurderer andre. Og da er det skummelt å bli forhåpentet av følelsene. Altså, men sånn som jeg tolker deg, så handler det jo om en fornemmelse av hva du mener er god litterær kvalitet. Og det er jeg helt enig med, for du må på en måte stole på at du har den fornemmingen, sånn at du kan på en måte se det. Og det er jo en slags følelse, en sånn tro på at du har et blikk da, som kan se litterær kvalitet. Og hvis ikke en har den fornemmingen, eller den kjenslen, da, sånn, så bør en jo ikke si noe. Men da kan det jo også hete dømmekraft. Så det er litt sånn, en følelse er et sånt ord som er litt farlig da. Men, ja. Pastika for følelser. Ja, hva vil du si til det, Erik? Er det dømmekraften du forsøker å skildre? Nei, for det begynner med følelsen. Altså, følelsen ledsager jo bare leser. Hvis man leser nedover, kanskje ikke en lederartikkel i en avis, får man ikke så sterke følelser, ikke sant? Men det er det man er ute etter når man ser filmer og leser skjønnlitteratur og hører musikk, så får man jo nettopp følelser hele tiden, men det betyr jo ikke at de er avsondret fra fornuften. Men det er jo nettopp det som er så å si, et termometer som sier at ja, dette, man føler det så å si, et eller annet sted, enten det er smerte i brystbenet eller sug i maven eller hvordan. Man har, og det er en spesifikk litterær følelse jeg snakket om, ikke sant? Ikke hvilke som helst. Følelser, du gjenkjenner denne ene litterære følelsen som er sentrum i den litteraturkritiske erfaringen. Og så tolker man den, hvorfor i all verden synes jeg dette var så godt? Og så må man begynne å bruke sin fornuft og finne kriterier og finne ting som gjør. Hva var det som forårsaket akkurat dette? Følelsen av at dette var virkelig godt. Eller dette er likegyldig, eller dette er... Nå ble jeg irritert, eller kjedet meg, eller uvel. Og jeg mener, det er det som er sentrum, og så beveger man seg ut derfra. Og det er jo nettopp, altså kunst er jo knyttet til følelse, tradisjonelt sett, filosofisk og på andre måter. Ikke sant? Du har vilje, det er handlingslivet, det moralske politiske liv, du har fornuft. Og så har du følelsen, og kunsten er knyttet til følelsen på den måten. Det mener jeg helt selvfølgelig. Og det er en spesifikk litterær følelse, så hvis man ikke har den, så er man ikke ordentlig interessert i litteratur, vil jeg si. Men når Marta Norheim forteller at hun kjeder seg i møte med en klassiker, men hun aksepterer likevel at det er en stor bok, og så kan hun komme tilbake til den senere. Altså, har hun da i det første møtet vært uærlig med seg selv, eller hva? Var det noe som manglet hos hun i det første møtet? Nei, men altså, selvfølgelig kan man kjede seg første gang man leser Shakespeare og så videre, men så vet man at man tar feil antagelig da, fordi alle andre sier at det er så. Så går man tilbake, og så får man da den rette følelsen, ikke sant? Men da stoler man ikke på, da ser man sin egen til og kortkommenhet da, ikke sant? Men det er jo den samme følelsen man hadde da jeg leste Hardy Gutten eller Frøken Detektiv. Det er veldig gjenkjennelig, men jeg ville jo ikke anta at jeg ville få den følelsen når jeg nå leste Frøken Detektiv. Det er helt opplagt. Man utvikler seg jo over tid. Det er litt sånn forvirrende der med riktig eller feil. Altså, det synes jeg er en litt sånn bastant skala å bruke. Altså, det er jo kanskje nesten mer interessant å bruke en større vifte av ting som skjer i møte med et verk. Og da tenker jeg, altså, det er ikke det at det ikke finnes følelser inne i bildet her. Det er ikke liksom svart-hvitt dette. Men jeg tenker nettopp der er det noe bevissthetsutvidende, noe som du ser, som ikke nødvendigvis
Så jeg tenker veldig mye skjer i hovedet mitt, rett og slett, når jeg leser bøker. Og jeg vil legge stor vekt på det som skjer der. Jo, men hvor mange bevissthetsutvidende øyeblikk har du hatt ved å lese litteratur? Det ikke så fryktelig mange som virkelig sånn livsendrende. Ikke sant? Det siste jeg leste Villanden, så fikk jeg den rett gode litterære følelsen. Det fortsatt bra. Merkelig nok. Men det visse svakheter, muligens da ved Hedvig, selvmord og så videre. Så kan man sette noen minuser i margen. Altså. Men hvorfor vil du sette et minus i margen ved Hedvig, selvmord? Altså hvis vi skal begynne å snakke om kriterier, hvorfor er det... Jo, for jeg synes ikke det så troverdig. Altså det et eller annet, man får ikke den rette tragiske følelsen som man antagelig skulle ha hatt da, i forhold til... Til Hedvigs død. Det er et eller annet som gjør at jeg blir mer uberørt enn jeg burde ha vært, føler jeg. Og det føler jeg en feil. Det tror jeg et kontroversiell punkt også i hele resepsjonen av Villand, så jeg ikke helt alene der. Men altså, det er jo åpenbart det at om en les kanoniserte verker, så vil en jo stadig møte på ting en ikke liker. Altså, det er jo ikke sånn at en liker alt fordi noen har sagt det bra, og fordi at det åpenbart må ha en kvalitet i seg. Det er jo ikke gitt at en falle for en god bok. Du som lærer, så jeg har oppfattet at en viktig del av undervisningen på Skrivekunstakademi er å lese mer. Hvordan forholder du deg til den obstanasige student som leser det som dere har gitt som eksempel for å vise frem god litteratur? Er det et problem? Jeg skjønte ikke hva du... Nei, altså når dere underviser de vordende forfatterne, så viser dere frem litteratur som de leser, og som det ligger, går jeg ut ifra, da, en eller annen slags forforståelse om at dette her er bra. Eller tar jeg helt feil? Altså, i grunn gjør vi det veldig lite. Mm-hmm. Altså, vi leser mest studenttekstene, men vi har jo noen gjennomganger av enkelte... jeg pleier ikke ha det så mye annet enn bare å kikke på ting, men vi har jo litteraturvitere som kommer og leser grundig verk, altså, og analyserer og så videre, bare for å gi dem den opplevelsen da, av å lese en bok på den måten. Men jeg jobber utelukkende nesten med studenttekster og utvikler dem da. Akkurat i disse dager så har vi et kurs der de skriver nye tekster hver dag, og vi begynner da med å lese høyt det de har skrevet siden forrige dag, ikke sant? Og så handler det om å få teksten til å vokse. Ja, det var jeg som hadde ordet. Det var enda godt at han ringte mens jeg hadde ordet. Flight mode. Men ok, da må jeg endre på spørsmålet. Hva oppstår i det? Det er uenighet i gruppen om hva som er bra. Det er jo det fine. Altså, alle 12 som går der på årsstudiet er jo der for å få tilbakemelding og gi tilbakemelding. Sånn at... det er jo først da det blir interessant hvis det er ulike syn og ulike, altså at det blir diskusjoner rundt en tekst. Så det er jo gunstig, og det er jo til syvende og sist bare de selv som har skrevet tekster som på en måte skal bestemme da. Sånn at deres kvalitetssyn vil nok endres i løpet av et sånt studieår. Og det er liksom da kvalitetssynet som gjelder for det de skal skrive, ikke sant? Så ligger det en liten insinuasjon i spørsmålet ditt, altså er det det som skaper den gode smaken hos de nye forfatterne? Jeg mente ikke å spørre om det, jeg mente mest, og det var et åpent spørsmål, det var ikke retorisk, altså hvordan håndterer dere det kvalitetsspørsmålet i en sånn undervisningssituasjon, der kvaliteten ikke bare skal bedømmes som hos litteraturstudenten, men faktisk skapes som forfatterstudenten jo skal gjøre. Altså, det er stor skillnad på å snakke om litterær kvalitet i en bok og
en text som är I arbete. Du har mycket mer sån öppnare hållning till en text som är. Du ska hjälpa texten fram och du ska vektlägga det som är fruktbart och konstruktivt, men du ska ju självklart och peka på svagheter, men du ska först och främst få texten bedre, alltså hjälpa den fram. Och i den hjälper det, så blir det en diskussion om hva vil være det rette. Det handler om forfatterens intention og hvor forfatteren vil, lika mycket som hvor jeg mener at den skal gå, eller andre i grupper mener den skal gå. Når du forholder deg til en bok som ferdig skrevet, så har du ingen mulighet til å endre på noe, så da det mye lettere å avfelle en dom over den, ikke sant? Men det mye farligere med en tekst som I arbeid. Det helt ferskt, rykende ferskt, og det liksom noe som skjer oppe I hovedet på deg samtidig, altså, sant? Og fortsettelsen ikke lager, og så videre. Da. Så det en helt annen måte. Du skal være forsiktig. Samtidig så skal de øves opp til å kunne snakke åpent om tekstene sine og ta imot både kritisk og... Ja. Nå vi inne I en veldig interessant diskusjon. Den skal vi ta opp igjen etter pausen. Da skal vi snakke mer om dette her prosessuelle rundt kvalitetsdiskusjonen som jo også ble nevnt av Erik Bjerkhagen. Men nå tar vi pause. Vi samles igjen her om cirka 10 minutter, altså klokken 8. Så fort dere.
dørene lukkes. Oh. Jeg må fortelle en historie om dørene lukkes. Jostein Gripsrud, den kjente medieprofessor, han satt en gang på et tog og røykte. Det var på den tiden det var lov å røyke inne forskjellige steder. Men det var begynt å bli ulovlig. Og han satt opp på toget og var redd for at det var ulovlig. Så han var litt paranoid, så hørte han over høytaleranlegget. Det røkes, det røkes. Men det var altså døren lukkes. Panelistene har fått alkohol. Dere har kanskje også fått alkohol. Det tegner bra. Vi går i gang med andre del. Vi snakket om skriveprosessen og arbeidet med å finne frem til hva det var som var bra i en tekst. Men allerede i sitt åpningsinnlegg så snakket Erik Berghagen om det her med at kvalitetsdommen ikke var noen sånn endelig sak, selv om en følelse kan jo, jo liksom, den er der, den kanskje vi underkjenner. Men den var altså kvalitets, og det å finne frem til kvaliteten, det er en prosess, sa du vel. En diskusjon som vi har mellom oss og så videre. Men så er det dette her med at når vi driver litteraturkritikk, og når vi lager bibliotek, og når vi lager kanonlister, altså lister over de beste bøkene, sant? Nå nettopp kom de ti beste forfatterne under 35 i Norge og så videre, så stopper vi jo på en måte denne prosessen. Den kvalitetsdiskusjonen, den stoppes på et eller annet tidspunkt. Når vi lager bibliotek, så er det, boken blir kjøpt inn i biblioteket og blir en del av samlingen, eller så blir han det ikke. Og etter noen år så blir boken som står i boken kastet, eller ikke. Altså, den blir stående. Det originale kritiske arbeidet, hvis jeg får være litt sånn nerdete, er jo de som jobbet på det første biblioteket, museion. De vurderte, skal det tas inn i samlingen, eller ikke? Skal vi la det forsvinne ut i tidens elv? Og da har vi denne her prosessuelle kvalitetsdiskusjonen satt opp mot institusjonaliseringen. For hvordan skal vi forholde oss til det at vi på et eller annet tidspunkt er nødt til å stoppe prosessen? Så da tenker jeg etter spørsmålet til deg først, Erik. Du har jo vært med å lage lister over de beste. Altså, skal vi forholde oss til det som noe annet enn bare debattinnlegg og sånt? Nej, egentligen inte, fordi alltså experter då, självuppnämnda eller andra uppnämnda experter, de lager disse listen eller lager litteraturhistorier då, akkurat den 1-25 bästa från Lillehammer och sånt, det var inte så intressant då, för det var bara ett verk per person och så vidare. Men litteraturhistoria är ju liksom mer inkluderande kanonisering, men det är klart. Der går jo verk inn og ut hele tiden, man blir lei av verk, og de mister sin aktualitet, og noe rehabiliteres. Og vi har et eksempel med denne Stoner, denne amerikanske romanen, som ingen hadde hørt om nesten før. Den ble oversatt til fransk plutselig, ikke sant? Så spredte det seg fra Frankrike. Og den er anerkjent som en virkelig god bok, da. Akkurat nå i hvert fall. Og Ibsen, altså, jeg har skrevet en bok om Ibsen, men jeg prøver å diskutere ham kritisk, og så der, hele tiden. Altså. Jeg er sikker på min sak om at Villand er et av Ibsens beste samtidsskuespill, men med små innvendinger, men hvis andre sier noe annet, så er jeg villig til å lytte. For det er jo ikke noe fasit, det er nettopp fordi det ikke ligger noen mening der ute i verket, noen kvalitet der ute i verket. Og hvis den lå der ute, så ville vi aldri kunne nå frem til den uansett, så alt vi har å forholde oss til er vår egen erfaring, vår egen subjektive erfaring, vår egen opplevelse, vår egen følelse. Men som
ja, som universitetsansatt så du med på å sette pensumlister og lage et utvalg som studentene nødt til å forholde seg til, og som har ringvirkninger utover det at det diskusjonsinnlegg da. Ja da, absolutt. Men vi jo i en litterær tradisjon da, så de folk som interessert i emnelitteratur, eller i norsk litteratur, fra begynnelse til i dag, vil jo i stor grad være veldig enige også da, om hva som de beste forfatterne. I hvert fall nå, der skjer det en veldig utvidelse i løpet av de 20. århundre, det stor pluralisme, mer åpenhet, mer toleranse for flere stilarter og så videre. Ikke minst dette at vi har blitt ferdig med denne modernistiske parentesen. Så var det den siste parentesen. En irettesetting av Dag Solstad. Martha Noem, du har nettopp pløyd deg gjennom en rekke litteraturhistorier, sa du. Altså, hvordan føler du at den... føler du? Hva mener du? Jeg føler jo så lite. Ja. Hva mener du om kvalitetsbegrepet sånn bevegelse i løpet av den perioden du har lest igjennom? Ja, altså nei, det begynner jo, som alle litteraturhistorier, som jeg vet om i alle fall, med nettopp nasjonsbygging. Altså du må på en måte avgrense Norge fra resten og vise dels at vi er annerledes og dels at vi er like gode. Og så kommer jo andre kriterier, som for eksempel det store geni og så videre. Og så går det slag i slag til litt mer sånn sosiologiske lesinger og kanskje rent estetiske lesinger som står litt og stanger mot hverandre i Beyer sin litteraturhistorie. Så der går jo i bølger alt etter liksom hva slags situasjon verden er i. Jeg har også lyst til å bare knytte til den, jeg satt i den der Lillehammer 25 bøker juryen, det er helt greit. Men det som jeg lærte da var at du kan sitte og diskutere og være enig og uenig og masse sånne greier, og jeg tror alle var kjempeoverrasket over det som til slutt ble resultatet. För att det är liksom, nej, nå har vi haft för många av den och då har man liksom, då har den ut. Ja, men den kan jag inte ut. Okej, men vem ska ut då? Alltså, du driver och komponerar en lista. Det är inte bara liksom enkelt verk, men det är liksom, det är någonting, du må ha poesi, du må ha drama, du må ha damer. Alltså, du må passa på liksom alla de marginala tingena. Och så havnar du väldigt, väldigt rart ut. Så mycket för lister. Det enaste jag kan bruka lister till är egentligen att angripa dig. Men samtidig er det jo en stabil, relativt stabil kanon som veldig mange enige om at alle bør ha lest. Da. Det visse grunnleggende bøker av Ibsen og Bjørnson og Collett og Wergeland og Undset, Hamsun kanskje. Men ofte en rett og slett vil like ulike bøker i ulike tider. For eksempel på 1800-tallet så sa de at Osmund Olavsson Vinje var jo en fantastisk poet, men de andre tingene som han skrev var jo direkte tragiske saker. Jeg vil ikke si at Osmund Olavsson Vinje er en uinteressant poet, men jeg tenker det som virkelig interessant ved Vinje er jo nettopp hans essaystikk. Mm. Og den taler til oss nå, så det er jo nettopp at den kanskje legger vekt på ulike sider også ved verket. Eller ved... I pausen så snakket jeg og Tormod om at det er masse som kommer ut, men det er jo så mye interessant som blir oversett, og som ikke får oppmerksomhet av den løpende litteraturkritikken i alle fall. Og da tenker jeg, når du sier det at Vinjes poesi er ikke det vi først og fremst leser i dag, kanskje, så er altså... I hvor stor grad frykter du, Tormod, at den litterære institusjonen har mistet en Vinje, men som da ikke ble... Det var ingen som leste poesien hans på den tiden, men vi i dag ville gjerne ha lest det, sier stikken hans. Som et tenkt eksempel. Hvor mye tror du har forsvunnet på historiens skraphaug som ikke burde vært der? Hvis vi kan tro at dagens situasjon kan overføres til tidligere tider? Nei, altså, ferden min er jo veldig interessant, fordi at den blander nettopp det essayistiske med disse her
sentimentale, veldig naturlyriske diktene som står inne og ser seg på en stein og ser ut over fjellheimen, sant? Og det jo en interessant blanding, da, for at i essistikken så han jo et kritisk, veldig sånn maktkritisk, og han kritisk til bøndene og så videre, og han kan gjøre narr av folk, og han kan plutselig dikte om huldra, eller leve seg inn i sånn folketru, og som om det var noe som skjedde. Og det en veldig fascinerende sjangerblanding, synes jeg, og jeg kan jo spørre seg selvsagt om det ville komme ut i dag, men egentlig mener jeg at det stor åpenhet i dag, altså i forlagene. Altså problemet her at de for åpne, altså for ukritiske, sånn at det kommer for mye ut som burde vært mer jobbet med på forhånd. Det vel det jeg tenker, og det går utover også resepsjon, altså mottaking av bøkene. Det så mange bøker at mange av de drukner, og det som synd jo at mange gode bøker av de som kommer ut, altså bøker som kunne hevde seg godt hvis de så på litterær kvalitet, de forsvinner. Et eksempel jo, som vi nevnte, Kristine Næss, som fikk en eller to meldinger når boka kom ut, og så gikk det et lite år, og så ble hun nominert til Nordisk Råds litteraturpris, og da våkner kritikeren, og hun fikk et hav av meldinger. Så det var jo en hyggelig opplevelse for henne, men mange bøker forsvinner litt kan forsvinne i gjørma, men de forsvinner, de blir usynlige, og da må det andre instanser til for å snappe dem opp, enn de rent mediale. Og der tenker jeg, der kan jo bibliotekene være en viktig instans da. Ja, og hvordan, altså mener du at biblioteket skal være en slags litteraturkritisk institusjon, om ikke som, altså kritisk, at bibliotekene skriver kritikk, men at de er et sted som gir bøkene den oppmerksomheten de da fortjener? Det ikke først og fremst kritikken jeg etterlyser der. Det mer synligheten da. Og det formidlinger til bibliotekene jeg tenker på da. Ikke at de skal anmelde de eller... Men det kritiske arbeidet, altså utvelgelsen, er jo, den, jo som, det, som en grunnleggende handling. Men å opprettholde en diskusjon rundt bøker som ikke blir diskutert ellers i media, det jo, tenker jeg, en fin oppgave til bibliotekene da. Og min oppfatning er at biblioteket har i mye større grad enn bare for noen få år siden blitt en sånn møteplass der en med arrangementer og diskusjoner og panelsamtaler sånn som dette omkring litteratur da, som er positivt da. Jeg tror det er veldig viktig å rett og slett dyrke de arenaene der det er andre ting enn en klikk og salg og terninger som gjelder når en skal velge ut litteratur. Altså det som skjer nå, vi var så vidt innom krimen i sted, og jeg er ikke spesielt glad i å lese krimen. Det er ikke fordi at jeg synes det er en dårlig sjanger, det er litt fordi at jeg skjønner for lite liksom, hva det er som skjer. Blir litt satt ut av det, men var det han? Ja, det er litt vanskeligere, men det som er med krimbøker er at de bruker jo verdens beste motor, ikke sant? Nemlig det der plottet og spenningen, ikke sant? Så en sånn fantastisk motor når du skal lese. Og så hvis du på en måte leste deg inn, hvis du gikk på en måte da, ifra frøken detektiv, og så videre sømløst rett ut i krimen, så tenker du, det er jo da som er i bok, ikke sant? Så hvis du da plutselig begynner å lese Kristine Næss, så tenker du, når skal historien egentlig komme i gang her? Altså, fordi at det er ikke et plott på samme måten. Og da tror jeg kan føre til at en rett og slett ikke kjenner seg helt hjemme i en del andre typer litteratur, at du liksom blir nesten avhengig, blir nesten sånn plottavhengig for å helt tatt følge med. Og det er en litt sånn, det kjenner jeg at jeg er litt sånn redd for.
Ja, og det var jo et av spørsmålene som ble stilt I innledningsteksten til dette, eller programteksten til dette arrangementet. Hvordan står det til med kvalitetsbegrepet I dagens flyktige og individualiserte medievirkelighet? Ja, hvordan står det til? Altså, VGs redaktør sa for litt siden at leserne kan jo bare anmelde bøkene selv. Og da, altså, Erik, hvis kvalitet en følelse, så har han rett I det? Eller det bare en feig redaktør som vil spare penger? Jeg mener jo at det bra at vi har liksom, en litteraturkritisk offentlighet da, som god og sterk, og at den litteraturkritiske tradisjonen står sterkt, og den gjør den jo på mange måter fortsatt I Norge, altså utsvekket og styrket på mange måter. Det flere gode kritikere nå enn det har vært noen gang før, antagelig, vil jeg tro. Og mange fora, altså Klassekampen, Morgenbladet, NRK, Aftenposten, Dag og Tid, Vinduet, Vagant, veldig mange sånne, som bruker mye plass på seriøs litteraturkritikk da. VG forsvinner, jeg vet ikke hvor viktig det har vært, men det klart at det nådde jo mange flere selvfølgelig da. Og Dagbladet har vel vært I fritt fall eller fall I 20-25 år eller hvor lenge det. Det ikke Dagbladet ikke hva det var, men det jo veldig mange andre. Det var jo veldig sentralt en periode en gang. Men jeg føler ikke at det var ikke så mange gode kritikere på 1930-tallet eller 1880-tallet heller. Det var ikke så mange bøker heller? Nei, det var det ikke. Så der det poenget til Tormod kommer at det mer å ta av I dag, og spørsmålet hvordan vi behandler det. Og tilbake til det her, dette her krim, den krimdiskusjonen. For det var jo ganske kraftig kost du delte ut når du sa at de færreste av krimforfatterne som søker får opptak I forfatterforeningen. Det egentlig hemmelig? Ja. Men du sa at de var plottdrevne, men de hadde ikke et litterært språk. Et litterært språk var jo ikke et av de tre urkriteriene som Erik nevnte. Hva det som må til? For at krimlitteraturen kan bli kvalitativt god. Når det, hvis vi skal være litt frekke, når det Marta Norheim anmelder krimlitteratur I stedet for Leif Ekle? Nei, altså, jeg har jo lest krim nå de siste 3-4 årene for første gang I mitt liv, men da har jeg lest en del, så jeg har fått meg et visst inntrykk, og det altså veldig mye dårlig språkføring. Altså, alt koker egentlig ned til syntaks når jeg snakker om litterær kvalitet. Altså, alt ligger der, ikke sant? Det ligger I språket, setningsføringer og sånt. Men det å skape et bilde, for eksempel, altså det skal sitte språklig, altså rent sånn. Det skal også sitte, du skal se det for deg, sant? Og det skal være logisk, sant? Du kan ikke gå ut og så snør det, så kjenner du litt lenger bort, og så snør det ikke, altså der det ikke noe snø, sant? Altså det må være liksom helt logisk, og så må det være innlevd, og så må det være rørsle. Det gjelder all litteratur, enten den prøver å være stillestående, uten handling og så videre, så må det være språklig rørsle. Og veldig mye krim sånn dødt språk da, som mangler liv, som mangler bevegelse. Og figurene sånne pappfigurer, altså sjablonger, klisjéfigurer som veldig sånn de mangler helt sånn en troverdig psykologi. De blir veldig fort, går inn I sånne sjablongbilder vi har på. Sant? Altså, krimen jo full av så mange forventninger, og alle prøver å innfri de forventningene. Og når du gir dem et dårlig språk, så har du ikke sjans.
Det det som problemet. Altså, de kan lage plott mange av de, og liksom holde på spenning og sånt, men det liksom et mønster, og du ser hvor mange krimforfattere som kommer bok etter bok, en bok I året, og de sånn 350 sider lange, og de har akkurat like mange kapittel, og de begynner på akkurat samme måte, altså strukturen, komposisjonen helt prikk lik, og det jo klart det masse produksjon, og det blir jo ikke... Så de jobber ikke med litterære problemstillinger I det hele tatt. Jeg må nesten si noe til krimlitteraturens forsvar, ikke? Her, fordi at det nok riktig at personene sjelden liksom har fått en veldig fyldig og rik psykologi, men da har den jo heller ikke I et haiku-dikt, ikke sant? Eller i en fantastisk kollektivroman som gjør godt av Trude Marstein. Altså, det jo noe med at de ulike sjangrene har noen forskjellige ting ved seg, sant? Det ikke sikkert at krimen nødvendigvis må ha så rikt og tredimensionalt persongalleri, bare historien utrolig god. Men når det sagt, så det jo dette formellitteratur, sånn at og det en formel som dominerer, og det jeg skeptisk til, men samtidig så ble jeg også kjent skeptisk til dine kriterier her, altså, som litt strenge. Ja, men jeg mener ikke at nødvendigvis alt det skal innfrias, og jeg helt enig med at det går fint an å lese krimlitteratur, uten at karakterene har så voldsomt djupt psykologisk liv eller reflekterer liksom... Altså det kan godt være handlingsdrev og alt sånt, men det må på en måte stemme, altså du må kunne beskrive en scene, du må kunne beskrive en stemning, altså det må være samsvar mellom det som skjer inni karakteren, det som skjer utenfor og så videre. Og det slipper du ikke unna, men du kan på en måte velge hvor psykologisk du vil gjøre karakteren dine, selvsagt. Morgan Cain, han hadde jo psykologisk dybde og konsistens, og han skrev, Masterson skrev oss en bok hver sjette uke, faktisk. Først I banken, og siden kunne han, hadde han råd til å slutte. Han dro ned I luka. Men tilfredsstiller Morgan Cain dine urkriterier? Ja, nei, ikke så best I den norske litteraturen, men han, det klart at han hadde jo mange kvaliteter, og de gis jo ut fortsatt, har jeg sett. Det lenge siden jeg leste I nå, altså, men de hadde jo nettopp, han hadde det drivet og god nok språkføring og en psykologisk interessant karakter, en slags hals. Hvis jeg husker riktig, så har du også en viss fascinasjon for noen av, av den amerikanske krimlitteraturens ja, mestere. Ja, den jo hevet opp til høylitteratur, en del av den. Chandler, særlig, og Hammett. Ja, ja. Han jo et klassisk eksempel på en som har begge deler. Altså. Ja. Den franske Georges Simenon, som lagde denne her Migré-figuren, han var jo på et tidspunkt, har jeg hørt, da, aktuell for Nobelprisen, så var en av de som ble diskutert. Da, men det var på en måte alle de hundrevis av Migré-bøker han hadde skrevet som måtte trekke det ned. Da, han hadde vel godt språk og kunne lage plott og alt det spennende. Men det var liksom B-kultur. Det noen puritanere der I Svenske Akademien på den måten at de tør ikke gi prisen til noen som noen gang har begått en dårlig bok, og da veldig uheldig for det, altså. Bare unnskyld at jeg avbrøt. Men det ikke så mange sånne eksempler som folk som blir hevet opp fra populærkultur til høykultur, men Chandler har jo et navn. Alf Prøysen I Norge har jo et annet eksempel. Men ja, jeg kan godt nevne, altså... Jørgen Gunnerud, han en norsk krimforfatter som skriver også litt, altså mer vanlige romaner, men altså han holder et høyt språklig nivå. Da. Michelet også jo på at en klasse for seg blant krimforfatterne. Da. Så at det finnes jo undertak, og det finnes også fantasy-litteraturen, jo også et sånt veksende felt, og der det også interessante sånn språklige prosjekter. Og TV-seriene, det jo en slags litteratur. Jeg skal fortelle en anekdote om kritikkens, altså hvor viktig kvalitetsvurdering, eller hvor viktig konteksten for kvalitetsvurderingen når det gjelder krim. New York Times anmeldte Jo Nesbøs Død snø som lydbok. Den lest inn av Patti Smith I den amerikanske utgaven. Interessant.
for de av dere som ikke vet det, Død snø skrevet som en slags pastisj over en sånn 70-tallskrim. Delvis skrevet litt dårlig med vilje nesten, sier Nesbø. Men anmelderen i New York Times, og for de av dere som ikke vet det, så å være norsk i New York helt fantastisk for tiden. Du kan nesten bare tjene penger på å være norsk. Anmelderen i New York Times mente at hovedpersonen i Død snø var en alt for avansert litterær personlighet til å bli lest inn med Patti Smiths litt sånn gateaktige uttale. Så den innvendingen tror ikke det noen norsk anmelder som ville kommet med. Vi tar imot innspill og kommentarer fra sal hvis de melder seg. Der har vi en allerede. Kjempeflott. Her kommer det en mikrofon. Takk. Altså jeg lurer litt på dette Skrivekunstakademiet siden du representerer det da. Hva gjør det med kvaliteten på ny norsk litteratur? For jeg leser jo ofte nye forfattere, de har gått på Skrivekunstakademiet. Og da jeg egentlig litt skeptisk, fordi jeg innbiller meg at de kan bli litt like når de går på Skrivekunstakademiet. Men det kan godt nok at jeg tar feil, men det høres litt kjedelig ut. Og jeg lurer på om de forfatterne kan miste litt av originaliteten når det på en måte blir diskutert, og så skal man bli enige, jeg vet ikke om det er sånn det skjer, men at man skal bli enige om hva som er godt, liksom. Så om du kunne si noe om det, hva det gjør med kvaliteten på de nye forfatterne. Takk. Dette er jo en veldig kjent fordom mot skrivestudier generelt, altså den har vært helt siden det startet. Hvis en tenker på altså kunstakademiene før, det var sånn at du gikk under professorer på linje, for eksempel hvis du gikk under den malerprofessoren, sant, så betydde det at du skulle male som den professoren lærte deg, altså det var forskjellige stiler og sånt, og så valgte du en av dem, og så ble du sånn da. Vår modell er helt motsatt. Vi har fire faste lærere som alle er der i små 25% stillinger og underviser litt, men den meste delen av undervisningen skjer faktisk med gjesteforfattere og litteraturvitere og så videre. Men i løpet av et år så møter de mellom en 20 og 30 forskjellige forfattere og lærere. Sånn at de får et stort mangfold av ulike typer forfattere. Samtidig så presser vi dem til å skrive i alle genre. Ikke bare lyrikk, novelle, roman. De må også skrive essays, og de må skrive litt film og litt drama. Sånn at det er nesten sånn umulig studium der du blir liksom presset til å produsere hele tiden. Og det skal godt gjøres hvis du blir påvirket av en av de, eller sånn utelukkende. Jeg tenker at du får et mylder av tilbakemelding, og en mylder av påvirkningskraft. Da. Så kunsten er på en måte å ta opp den som er interessant for deg. Da. Jeg vil gjerne be de to andre panelistene om å kommentere det, siden dere har lest så mye ny norsk samtidslitteratur, og jo har en viss erfaring med disse skrivekunst, spirene. Altså, hvor finnes det fellestrekk? Eller er det bare fordi at de kommer fra samme generasjon? Jeg husker ikke hvem som har gått og ikke gått på Skrivekunstakademien. Jeg legger ikke merke til det. Espedal har vel ikke gått der, for eksempel. Men Marstein har gått der. Hun har gått i Bø. Ikke, ja, ikke her i Bergen. Nei. Knausgård har ikke. Jo, han har gått. Han har det, ja. Står i boka. Det stemmer. Hva synes du, Madda? Jo, nei, jeg tenker at de lærer håndverk der, og det at en lærer et håndverk når de skal utføre et håndverk, tror jeg er bare godt.
Det jeg ser at du, etter at det ble mer vanlig å gå på ulike typer akademi, så har det formelle ved tekstene blitt bedre, sånn at det fort gjort at du glemmer at det, og spørre, ja, men hva det de skriver om? Altså, for at tidligere så var det en del som var riktig dårlige, og da var det liksom greit, håndverket var dårlig, og de fikk ikke til greiene sine og sånn. Men nå det veldig mange som har det godt håndverk uten at de egentlig fornemmer at de har så fryktelig mye som presser på at de skal ha det ut. Altså, det liksom, jeg vil så gjerne synge, men jeg vet meg ingen sång, ikke sant? Altså, de vet ikke akkurat hva de skal, og det en litt sånn vanskelig kategori å forholde seg til. Men det jo sånn at vi kan på en måte ikke lære det. Altså, nei, sant? Det kan vi ikke det. Det akkurat det som men det vi kan tilby en møteplass for de som har lyst til å lære og prøve liksom å bli forfatter og skrive bedre. Men det klart, det kommer jo fra en helt annen plass enn på et skrivekunstakademi. Det som liksom virkelig skal gjøre det til god litteratur. Ja. Hvis jeg får komme med to anbefalinger til elever fra Skrivekunstakademiet her i Bergen, som ganske nylig har gitt ut bøker, men som er vidt forskjellig. Ingvild Skade, Drammens rekordbok, og Anne-Lene Guddal sine to nye bøker. Altså, fantastiske utgivelser fra begge forfatterne, og hysterisk forskjellige. Da hadde vi et spørsmål her. Ja, jeg har et spørsmål kanskje spesielt til Erik Berghagen, men også hele panelet. Når det gjelder amerikansk noir-krim, som for eksempel Chandler, jeg føler at når du leser det med 2015-øyne, altså, eller for den saks skyld Hamsuns Victoria, hvis du tar en annen sjanger, så oppleves veldig enkelt, veldig mange nærmest klisjé-messige grep og sånn. Hva er det som gjør dette bra? Er det rett og slett at de var tidlig ute med å gjøre det? Nej, altså i min bok så er det må fungere nå, her og nå. Altså det hjelper ikke at det fungerte i sin tid eller var viktig sånn litteratur historisk sett, selv om alt kan i og for seg være med å påvirke altså personen og kulturen og sånt. Altså vi blir påvirket av hvem som har skrevet det, så lenge vi vet noe om hvem det er og så videre. Men nei, det var en stund siden jeg leste Chandler, men jeg følte nok ganske nylig at det fungerer godt. Altså, det er originalt, det er en helt egen stilart. Altså, ikke bare at det var nytt den gangen, at det er en egen stilart i dag som ingen helt har klart å komme opp til. Det samme gjelder André Bjerke i Norge faktisk, som er den beste norske kriminalforfatter fortsatt, etter mitt syn. Altså, selv om han var veldig ung da han skrev disse fire romanene sine, han var bare et par og 20 år. Og veldig preget av denne P.G. Woodhouse, men det var jo en annen sjanger. Det var jo han som hadde lært han å skrive. Krim. Den vittige briten. Men det er også en egen stil som folk ikke har helt kommet opp til siden, vil jeg påstå. Bjerke er en klasse for seg. Men er du enig i at du ser klisjeer og altså ting som virker formelaktige hos det som nei, er stor litteratur, men likevel? Nei, det er veldig stilisert. Det er eventuelt bevisste klisjéer, kanskje, får man følelsen av, da, når man leser Chandler. Det er, han er ikke i sine klisjéers vold, altså, det er en slags bevisst. Det som er låst med klisjéer er jo at første gangen så er det jo ikke en klisjé, det er jo den hundrede gangen det blir en klisjé. Og det er jo nettopp de som kommer etter som på en måte gjør det til en klisjé. Og klisjé er jo også en veldig vanskelig sånn der, denne boka er full av klisjéer. Altså, for det finnes jo ikke en sånn der klisjéindeks der du liksom kan si at den der klisjéen er så dårlig at den trekker 3 poeng og den trekker 1. Altså, det er jo veldig subjektivt. Det kommer an på hva du har lest og liksom hva slags referanser du har. Så en gang vi begynner å snakke om disse kriteriene som vi har, så vil jo det nesten smuldre opp fordi at de finns ikke liksom som eksakte størrelser. Det er rett og slett avhengig av hva vi legger i de kriteriene. Og vi måtte nesten ha teksteksempler her for å se om metaforene levde eller om bildene var gode og om det var noe med stilen som var spesielt kul fortsatt og så videre. Men for meg så har jeg følelsen at de fungerer fortsatt. Særlig The Lady in the Lake, som er min favoritt. Tiden går. Vi skal avslutte om... Ja, vi har 10 minutter, så dere må melde dere hvis dere sitter og brenner inn. Ja, jeg har et spørsmål til hele panelet. Hva er kvalitet? Og da vil jeg gjerne at dere skal vurdere 2 kjente forfattere ganske kjapt. Det ene er Jens Bjørneboe.
gjerne med utgangspunkt i bestialitetens historie, eventuelt hans essay. Den andre James Joyce, Ulysses. Dere behøver ikke dra det langt. Jeg har forresten veldig lyst til at jeg begynner med Martha Norheim og gå den veien. Elsker publikummer som gjør jobben enkelt, Martha. Ja, her skal vi få prøvd oss. Altså, når det gjelder Jens Bjørneboe, så mener jeg han en overvurdert forfatter. Han ekstremt polariserende. Jeg tror det hjelper ved 17 år å plutselig oppdage verdens urettferdighet når du leser bestialitetens historie. Jeg var 24, jeg var for gammel når jeg las den, og jeg hadde så mange kritiske merknader, selv om jeg enig med han i at verden en dirty place og mennesker har atskillig ondskap i seg, så ble det for... Han ble for gammeltestamentlig i sin vrede og for selvrettferdig på liksom, godheten til at jeg tok det. Så den er jeg negativ til på egentlig ideologisk grunnlag. Altså, jeg kan ikke komme med noe sånn estetisk og språklig originalitet og sånne greier, men den traff meg hardt, men helt feil. Altså, sånn, så det var Bjørneboe. Den beste boken jeg synes Bjørneboe har skrevet er Vinter i Bella Palma, og da skjønner folk at jeg ikke er på Bjørneboe-greia. Når det gjelder Ulysses, så er det en bok jeg er veldig fan av, og som jeg har begynt på adskillige ganger. Jeg lærte av noen at den skulle heller begynne bakerst med Mollys monolog, som er en litt sånn lurvete erotisk fantasi av fru Bloom, og så kanskje liksom lese andre vegen. Og jeg ble ferdig med Mollys monolog, men der står på en måte saken nå. Men jeg er fryktelig glad for at den finnes. På samme måte så jeg er fryktelig glad for at Nationaltheatret finnes, selv om jeg ikke er der så ofte som en ideell verden kanskje skulle ha vært. Ja, Bjørneboe las jeg veldig mye av når jeg var ung. Han var liksom en av de første, og jeg var veldig opptatt av han. Men jeg må nok si meg enig med Martha at han visner fort når jeg liksom oppdager andre ting. Altså, prosaen hans ble veldig uviktig for meg. Men essaystikken synes jeg har mye mer humor og mye mer sånn skarpsindig og reflekterende på en... ja, på en annen måte, mer interessant måte. Altså, han er der han er mye mer konkret og i forhold til seg til det norske, og det er mye nærhet. Altså, jeg husker at han og Arne Næss brøt seg inn på et sånt oljeanlegg. Eller, Kolsås. Men altså, sant? Og så husker jeg også diktene hans, som jeg i ungdommen lærte meg utenatt, og som jeg... har en viss forkjærlighet for fremdeles, nettopp fordi at de sitter i minnet. Han var jo, var ikke André Bjerke, hans første leser på en måte til de diktene. Og, de var vel i slekt også. Fett. Ja. Men det var Bjørneboe. James Joyce har skrevet en fantastisk novellesamling som heter Dubliners, og som er liksom klassisk, og når du leser den, så skjønner du at han er god forfatter. Altså, Ulysses er jo en mye mer eksperimentell ting, det er der han virkelig utfordrer. Altså, det var jo bare så vidt... det var vel forlaget til mannen til Virginia Woolf som ga den ut, var ikke det? Og det var etter mye om og menn, altså, det var så vidt han kom ut. Da. Men altså, det er jo en eksperimentell roman som utforsker ulike skrivestiler og sånt, og avansert. Og jeg må si at jeg aldri helt har fått grep om den, da, men jeg har på grunn av Dubliners veldig stor respekt for den. Jeg har også i min tid kjøpt Finnegan's Wake, som er jo helt umulig, men morsomt å lese i korte partier, synes jeg da. Jeg skjønner jo ingenting av det, men altså, det er fantastisk rytme og melodi og alt sånt. Så hvis syntaksen er viktigst? Syntaksen. Ja, dessverre de to eksemplene. Det er nok veldig sterk konsensus om de begge de to nå. Da. Altså, Bjørneboes aksjer har det alt, jeg husker, men jeg husker jeg leste, viste til min datter, som er
eller var gymnasiast, denne 10 bud til en ung mann som vil frem I verden, eller slik. Og det traff henne totalt, så det var en total gjenkjennelse og total, total kul tekst. Da. Så det sikkert noe sånn som appellerer fortsatt til ungdommen, I hvert fall. Men jeg tror ikke det så mye. Mange andre som setter ham så høyt dessverre nå som forfatter. Da. Dessverre. Det et eller annet sånn posøraktig også over hans tone. Det, man føler at ikke det altså, han digger seg selv for mye. Han har lidd så mye han har skuet inn liksom, I verdens ondskap og har betalt med alkoholism. Og sånt. Det et eller annet der som ikke fungerer så godt lenger. Han var den siste liksom, I den generasjonen. Altså, Sande Mose nok et mer interessant eksempel. Jeg synes han stort sett også det ganske dårlig å... og avblomstret, men der det nok vanskeligere å avgjøre, sannsynligvis da. Det mulig han har noen gode bøker fortsatt. Joyce jo et monument, han jo en monumental skikkelse I engelsk språklitteratur, og en stilens mester og en språkets mester, helt udiskutabelt, men jeg har heller ikke noe nært forhold til Ulysses som roman, men jeg har stor glede av å lese partier I den, I hvert fall. Men... Uansett så jeg håper å bli klokere, eller jeg håper å komme enda videre, lenger videre med den. Men den har en kulturell autoritet som jeg temmelig overbevist om fortjent. Det. Men man må jo nesten spørre om han har en kommentar til våre lesinger her. Veldig godt innspill. Svarene ble som forventet. Ja. Men det sier ikke at jeg enig med noen I dette, men svarene ble som forventet. Konsensusen, bare sånn. Trist, egentlig. Ja, det høres ut som vi har skuffet deg. Ja. Han venter ikke så mye, men med innfridde på. Vi nærmer oss, som sagt, slutten. Vi har tid til noen innspill til, men jeg vil vende meg til panelet. Og Erik nevnte urkriteriene I vår romantiske tid. Nemlig livaktighet, oppriktighet og originalitet. Det noe du kan slutte deg til? Du opponerte mot dette med psykologisk dybde når Tormod snakket om det. Ja, jeg har ikke egentlig tenkt så mye på de kriteriene hans, og jeg har ikke nådd å tenke på det her nå heller, så jeg vet ikke om jeg kan si noe om det. Det jeg tenker er at kriteriene har endret seg over tid, ikke liksom bare I historier, men også I mitt liv, og sikkert også I andres liv. Jeg tror når du 19, for eksempel, så... vil det å gjenkjenne ting være ekstremt viktig. Fordi at du liksom skal prøve å finne ut hvem du og sånn, og da bare ligner på dette, ligner ikke på dette her, kjenner jeg igjen noe her, og så videre, sånn. Sånn at den har en veldig sånn, nesten sånn instrumentell måte å lese litteratur på. Mens etter hvert som blir eldre, så blir det med gjenkjenningen mye, mye mindre viktig ting. Og da tenker jeg at det å lese ting som ikke I første runde gir en gjenklang, og jeg tror det kanskje derfor også jeg blir litt sånn på hoggen når de har kanskje begynt å snakke om det og følelsene dine, at det noe med å gå inn I noen sånne rom som helt ukjent, og der du ikke egentlig vet helt hva du skal føle en gang egentlig, altså, så det som Harold Bloom kaller for strangeness, apropos hva litteraturen skal gjøre, han mener jo at litteraturen skal hjelpe en å dø på en verdig måte, så det jo mange liksom grunnen til å lese litteratur, men nettopp der det med strangeness har jeg sans for som et sånt kriterium I voksen alder. Mm. Du hadde jo en veldig lang liste, Tormod, med kriterier som dere benytter, eller ja, I hvert fall nevner I deres arbeid I litterære råd. Men kan du liksom skrive unna på dette her med livaktighet, oppriktighet, originalitet? Ja, altså, det som fantastisk med å lese, selv om du ikke kjenner det på forhånd, så når du leser det, så kjenner du det på en måte når du ser det. Altså, det når noe oppstår, og du skjønner at dette rett. Det en fantastisk opplevelse med litteraturen. Det handler jo om å kunne skape liv gjennom disse bokstavene sant, og setningene. Det jo det som så fascinerende. Det på en måte essensen, ikke sant? For du føler at du kjenner den som snakker plutselig. Ja, du føler nesten at det du selv det handler om. Nei, det egentlig det som essensen. Strangeness jo en form for originalitet, da. Men uansett, det finnes jo underlige bøker som man ikke føler noe som helst på, fordi man ikke forstår dem, og da prøver man igjen, ikke sant? Og så forstår man litt mer, og så føler man litt mer, og så videre. Så. Får man den rette følelsen, eller den uklare følelsen?
Men det är ett termometer, alltså gradestocken når upp till plus 30 eller minus 30 eller ett sted emellan. Men nu befinner vi oss på biblioteket. Och på en eller annen måte må jo da kvalitets... Altså, vi snakker, 19-åringen leter etter gjenkjennelse, men vi kan ikke bygge en kultur på gjenkjennelse. Det min påstand da. Vi kan ikke la 19-åringens jakt bestemme hva som skal være inne på biblioteket. Men hvordan kan en offentlig institusjon som skal... jobbe etter noen nok så upersonlige regler på en måte. Sånn, altså, en offentlig institusjon skal fungere sånn som byråkratiet fungerer, sånn, helt upersonlig. Hvordan kan den forsøke å fange noe som er så, ja, om det er en følelse eller ikke, så er det i alle fall noe ganske avhengig av leseren. Hvordan kan det tas i bruk, denne tanken om kvalitet, tas i bruk av en sånn institusjon? La oss begynne hos deg, da, siden du var den mest subjektive, Erik. Ja, du mener hvordan kan biblioteket hjelpe oss til å øke kvalitets... Både hjelpe oss å se kvalitet, men også bare det at det må finnes noen kvalitetsvurderinger i bibliotekets eget arbeid. Ja. Men det beste må være å presentere gode bøker og gode kritikere på løpende bånd. Det er vel det dere gjør. Utifra bibliotekarens vurdering, da? Mm. Mm. Ja, og ha foredragene, og så går det nedover til de som velger ut. Ja, jeg vet ikke, det. Man må bare fortsette å snakke om kvalitet, da. Fortsette å snakke om bøkene, det er jo den eneste måten der bevisstheten vil øke. Og da trenger man gode kritikere i sentrum av kulturen. Sånn har det jo alltid vært, ikke sant? Man bør ha 2, 3, 4, jeg holder kanskje med 2, virkelig tonangivende gode kritikere. Det er det ideelle, som virkelig setter sitt preg på kulturen. Og det er vanskelig i dag, antagelig, med pluralismen og demokratiseringen som vi har opplevd. Men i tidligere tider så var det kanskje sånn, et par sånne tonangivende, og det kan prege et helt samfunn og høyne nivået for alle som er interessert i litteratur. Så sånn sett så kan man ikke blåse av den autoritative kritiker heller. Selv om jeg også mener at visse forfattere er for mye hellige kyr. Så det er en balanse der. Hva synes du, Martha? Nei, altså den tiden med 2 tonangivende kritikere, den er forbi, og jeg vet ikke om jeg egentlig savner den heller. Det som er problemet nå er jo at det finnes noen veldige kvanta med bøker, og da for en bibliotekar eller hvem som har helst egentlig, og sette seg inn i det og skylle skitt og kanel er jo en formidabel jobb. Så en må jo bare fuske i faget, holdt det på å si, og hente seg informasjon der en kan finne den ifra vaskesedler og kritikker og Hørensagen og kafébord og prøve å liksom begynne å bygge. Altså det som er fantastisk med biblioteket er jo at de skal ikke selge bøker, ikke sant? De trenger ikke ha stabler med de potensielt mest bestselgende. Du får ikke en sånn millenniumstabel i trynet når du kommer inn på et bibliotek. Det synes jeg er ufattelig deilig. Så at de har ingen sånne baktanker mer. Det liksom, hvis det bok som lagt fram, så tenker du det fordi at noen synes den god. Og det ja, det fortsett. Men det er jo viktig en balanse da, mellom autoritet og anti-autoritet i dette systemet, som vi alle har vært inne på hele tiden. Ikke sant? Det bør komme sterke kvalitetsdommer og en sterk sånn, kvalitetsdiskurs i kulturen. Samtidig må man være klar over at alt flyter. At ingen er ordentlig ekspert. Selv ekspertene kan ta feil. Veldig feil. Thomas, du som da sitter i et råd som fatter veldig sånne klare dommer. Altså, tror du et bibliotek kan fungere etter de samme type vurderinger som dere gjør? Nei, altså det er litt annen oppgave biblioteket har, tenker jeg da. Mm. Altså, biblioteket skal jo være den som har bøkene. Det er jo sjokkerende å tenke på at biblioteket også makulerer. Altså, jeg er enig med Martha at det er jo det som er så befriende med biblioteket, at det er ikke bestseller som står liksom fremstilt, og det er ingen paller og sånt da.
Katrine Knudsen skrev et essay i Klassekampen om, om Liv Køltzow I forbindelse med at hun kom I, med bok etter 19 år eller sånn. Og skrev om tidlige bøker sant, fra 70-tallet. Og så kom kona mi til meg og spurte hvor Liv Køltzow-bøkene var. Sant, og vi har jo ikke sånn bibliotek som tåle at alt kan stå. Så vi må hele tiden, for hvert år, så må vi ta ut. Og så blir det jo veldig irriterende når det liksom, ting blir aktuelt igjen. Og så hvor den, og hvor den? Da? Så nå måtte jeg bestille alt på antikvariat igjen og fikk sånn pakke. Da. Så nå holder jeg på å gå gjennom hele forfatterskapet til Liv Køltzow fordi at det aktualisert igjen. Da. Og det tenker jeg, sånn funksjon skal jo biblioteket ha. Da. At du kan gå til biblioteket og så låne de bøkene. Og det jo veldig viktig med biblioteket da, og nettopp litteratur jo et eksempel på noe som, sant, som ligger der sovende, og så plutselig våkner det på en eller annen måte, sant? Plutselig blir noe aktuelt igjen, og så må du kjøre på det igjen da. Og så må du hele tiden kjøre på om ting varer, ikke sant? Holder det seg? Og hva det som gjør at det ikke holder seg? Altså det jo en del av den diskusjonen vi har her da, som jo veldig interessant. Jeg må aldri... Altså, tenk på forfatterskap som har lagt å sove I så. Du nevnte han, den amerikanske... John Williams. Sånn at plutselig så noe som skjer som at et bok blir aktuell. Og da det utrolig spennende å se på det. Da. Ja. Det er jo veldig interessant å lese Montaigne som skriver om antikkens forfattere. Med en sånn innlevelse at du skulle tro at det var liksom samtidsforfattere han kommenterer. Men det jo altså veldig lang spenn. Altså det mye kortere spenn fra oss til Montaigne enn mange av de han skriver om, de fleste av de, sant? Men han skriver om det på en sånn nærhet, og sånn, som om de var kompis av han, og, sant? Men han var jo ikke romantiker. Så det også en viktig, en enda større distanse mellom også han og de antikken. Vi har, tror jeg, kommet til veis ende I kveld. Tusen takk for oppmerksomheten for dere, og for innspill for dere I salen. Tusen takk til panelistene for kløktige og innsiktsfulle svar på spørsmålet hva kvalitet. Følg serien til kjernen og sjekke ut resten av programmet. Jeg tror det blir en veldig fin høst her på biblioteket. Så ses vi.